Jeg tenkte å lage en video for å snakke om noe som var viktig å nevne i forbindelse med spørsmål fra klassen. Så det første jeg vil ta opp, det er strekning og posisjon. Vi har jo en kjent formel som heter strekning lik fart ganger tid. Og den pleier vi å skrive sånn som det her. Og den bruker vi når farta er konstant, og dette er en rett linje. Og det som en sier da, det er at S-en det kan stå for strekning, S er strekning, og vi har konstant fart, vi kjører i samme fart hele veien, og det er veldig forutsigbart og fint. Men hva skjer hvis vi for eksempel kjører et stykke, og så snur og kjører tilbake? Da er det plutselig ikke snakk om konstant fart lenger. Men vi skal se nå at det å si at strekninga er lik en funksjon, det må vi være litt mer forsiktige med når vi ikke har konstant fart. Så hvis vi har en litt mer komplisert funksjon for strekninga, for eksempel s av t, da tenker en s som en funksjon av tida, lik minus t i andre pluss t t pluss 2. Da kan vi ikke skrive den funksjonen som en konstant fart ganger tid lenger. Men vi har fortsatt brukt S her. Og S sier vi bruker fordi det er en slags forkortelse for strekning. Men når vi har noe så komplisert som det her, så er det egentlig mye bedre å bruke ordet posisjon. Og så si at denne funksjonen her beskriver posisjonen til en ting som funksjon av tida. Og denne funksjonen her, den kan for eksempel beskrive posisjonen til en stein som man kaster opp i lufta, og som daler ned igjen. Det ser en tydeligere hvis vi ser på grafen til S av T nå. Ja, nå er ikke jeg så flink til å tegne, men hvis vi tegner denne grafen her, så får vi en parabel, og det ser vi har et T i andre ledd her. Det har et toppunkt fordi vi har minus foran andregradsleddet. Og høyden her, eller posisjonen, er 2 meter. La oss snakke om meter her. Når t er lik 0, så får vi 2 her. Og da kan vi si denne grafen her, den viser posisjonen over bakken til en stein man kaster opp. Og hvis en studerer den grafen, så vil en se at vi har et toppunkt her. Når t er nøyaktig lik 5, så har vi 27 meter. Og så kan en se at den treffer bakken etter 10,2 sekunder. Vi kan tenke at hvis en kaster en stein, så er steinen ca. 2 meter over bakken i det vi slipper den. Nå er det kanskje litt lav tyngdekraft her. Steinen bruker 5 sekunder på å nå maksimal høyde, så kanskje vi står på månen og kaster eller noe. Jeg har ikke sjekket det med tyngdekraften her. Det er en sånn tenkt situasjon. Og det betyr at hvis vi hadde tenkt denne funksjonen som strekning, så og ville finne ut ja, hva er strekningen når tida er 10,2 sekunder. Og så regner vi ut, jo, S av 10,2, ja, det blir 0. Hvis vi tar minus 10,2 i andre, pluss 10 ganger 10,2, pluss 2, så får vi akkurat 0. Det ser vi på grafen. Så strekningen er lik 0, når det er gått 10,2 sekunder. Det er vel ikke helt riktig. Det blir heller ikke helt riktig, selv om vi sier at startstrekninga er 2, og så går vi ned til 0 etter 10,2 sekunder, at en da kan snakke om at vi har bevegd oss minus 2 meter på 10,2 sekunder. Det er jo ikke riktig, fordi steinen beveger seg først helt opp til 27 meter, og så går den ned igjen og treffer bakken etter 10,2 sekunder. Og den totale avstanden
som steinen har følt eller bevegt seg, det jo fra 2 meter opp til 27, det 25 meter, og så går den ned igjen 27 meter. Så det 52 meter til sammen som steinen har bevegt seg. Så S av T her, det gir ikke lenger strekningen, men det gir kun posisjonen som funksjon av tida. Hvis vi skal da finne den totale strekningen, så må vi dele opp i 2 her. Først opp til toppen, og så ned igjen her. Så det må en være nøye med når vi ikke har konstant fart. Det neste jeg vil ta opp, det er bruk av andregradsformelen. Det hender jo den dukker opp i fysikk, og vi kan ta og fortsette med det, den situasjonen vi har her. Vi kaster en stein opp, og så går det en viss tid, og så lander den, treffer den bakken. Men hvordan kunne vi regne på det, og finne det tidspunktet stein treffer bakken? Jo, da når stein treffer bakken, så må jo funksjonen S av T være lik 0. Så la meg bare skrive som eksempel nummer 2 her, andregradsformelen. Så vi har samme funksjon her. Funksjonen S av T lik minus T i andre, pluss 10 T, pluss 2. Så denne funksjonen her, den skal være lik 0. For det er jo da posisjonen er lik 0, og det er posisjonen, det tenker vi oss som høyde over bakken her. Så denne funksjonen her, eller dette andregradsuttrykket som det her er, det skal være lik 0. Og hva er t lik da? Og ofte når en har stelt med andregradsformelen tidligere, så har en jo brukt x og ikke t. Men den funker med t på samme måte. Så vi kan skrive opp den andregradsformelen, hvordan den ser ut, bare med t i stedet. Så den var noe sånn. Ja, la meg skrive den litt lenger ned. Fordi jeg trenger litt plass her etterpå. Så vi har minus b. Og det her bør en huske. Pluss minus roten av b i andre. Minus 4 ganger ac. Delt på 2 ganger a. Og jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har skrevet det uttrykket her, men den dukker opp veldig mye i matematikk og i fysikk. Så det er derfor en øver så mye på den. Og vi ser her at vi har bruk for den. Så la oss identifisere hva A, B og C er i øyeblikket. Fikk jeg en strek for mye her. Så A-en her, det er jo den såkalte koeffisienten som er ganger med i andre leddet. Her blir det jo T i andre leddet. Så her har vi jo A lik minus 1. På den B-en så får vi B lik 10. Det er jo det tallet som er ganger med T. B lik 10. Og C-en er lik 2. Så nå er det bare bytte ut A, B og C med de verdiene som vi har i øyeblikket. Og da får vi T lik minus B, det blir minus 10. Og så får vi pluss minus kvadratroten av B i andre, det blir 10 i andre. Minus 4 ganger A, som er minus 1. Og det som en kanskje har erfaring med her, er at det er veldig lett å gå i sur med antall minuser. Så det er en... Det er veldig viktig å gjøre det her nøye, så ikke en får feil med minus. Vi ganger med C her, og den er lik 2. Og så skriver jeg taket på denne rottegnet. Og så skal vi dele på 2a. Og det blir vel 2 ganger minus 1. Så det hagler med minustegn her. Så det er en kilde til feil. Så fortsetter vi med minus 10 pluss minus 10 i andre, det er 100. Så har vi minus 4 ganger minus 1 ganger 2. Så vi har minus ganger minus.
som blir pluss. Så vi får 4 ganger 2 som 8. Og 100 pluss 8, det 108. Så vi får roten av 108 her. Og i nevneren her så får vi minus 2. Og 108, kvadratroten av det, det så mye som 10,4, cirka, når en runder av. Så får en 10,4 her. Og så skal vi dele på minus 2. Og nå får vi jo to svar, fordi vi har pluss minus her. Så vi tar minus 10 pluss 10,4 delt på minus 2. Det blir minus 0,2. Og det andre svaret, det minus 10 minus 10,4 delt på minus 2. Og da får en 10,2. Og igjen så ser vi masse minustegn her, så vær veldig nøye med det. Så vi får to løsninger her, og da må vi tolke hva de løsningene betyr. 10,2, det så vi igjen her, og så vi har en slags fasit her. 10,2, det det tidspunktet der steinen treffer bakken. Ikke sant? Og minus 10,2, det jo rent matematisk, så vil vi ha denne parabelen her. Den vil komme ned her. Og så vil vi ha en t-verdi som lik minus 10,2. Så i praksis, i denne situasjonen, så må vi bare se bort ifra den løsningen. Minus 0,2 sekunder. Det er ikke noe vi kan bruke til. Så vi står her og kaster når tida lik 0. Kaster opp her. Så hva som skjedde, så det ikke noe. Vi kan ikke si at ja, for 0,2 sekunder siden så var stein på bakken. Den var jo ikke det. Vi står her og kaster. Så denne matematiske løsningen her må en se bort ifra. Og det ofte noe en må gjøre når en løser en andregradsformel. Så får en jo som regel to svar. Og at en da må se bort ifra det ene svaret. Eller en må resonere seg frem til at det ok matematisk, så parabelen der. Men denne praktiske løsningen her, det 10,2 sekunder. Det så lang tid det tar før stein treffer bakken.